Da Rakel Tillit på vei opp allerede fra SINTEF, og du, nå har vi jo sett hvordan det jobbes med kompetanse noen steder. Du skal snakke om tverrfaglig kompetanse. Vær så god. Det skal jeg gjøre. Når jeg startet på doktorgraden min på NTNU i 2005, så var det med tverrfaglig kompetanse ikke noe som var spesielt ettertraktet. Det var relativt revolusjonerende egentlig at det var noen som etterspurte det. Og det var veldig uvanlig innenfor statsvitenskap. Så jeg er ikke en naturviter. Og når jeg startet på denne doktorgraden, så gikk jeg inn i et prosjekt med naturvitere. Med biologer, mikrobiologer, næringsliv, kjemikere. Og det var til og med en del diskusjoner innad i avdelingen med om jeg i det hele tatt kunne få en doktorgrad. Gikk det an til å få en doktorgrad på noe som ikke hadde å slå jobb i en silo? Kunne jeg bli ekspert i statsvitenskap hvis jeg skulle skrive artikler med en biolog? Og var det i hele tatt noen journaler som var interessert i å publisere noe som var tverrfaglig? Men vi vet jo at siden 2005 så har det vært store endringer. Ikke bare er det noe krav i de fleste forskningsprosjekt at vi skal jobbe tverrfaglig. Vi får ikke lov til å bare jobbe i siloer i det jeg jobber med. Og jeg jobber mye med hav. Vi har også kommet mye lengre i de krisene som Vigdis refererte til. Selvfølgelig så var det kriser på den tiden også. Vi brydde oss bare ikke så veldig mye om dem enda. Men det har blitt veldig mye mer fokus på det. Klima. Det er, herregud, vi har snakket om klima og natur siden 1972. Den første store konferansen hvor verden var sånn her, ok, noe begynner å gå galt. Vi er nødt til å gjøre noe med det her. Og så den grafen Vigdis viste, vi fortsatte å gjøre masse med det, men det hjalp ikke så veldig mye. Så lurer jeg på om jeg har noen slides som er, og den kommer automatisk. Der ja. Folk ser hvem jeg er også. Nei, så det som er interessant på det, at vi kom til et punkt hvor vi har så mye kriser. Jeg har 4 barn, og ingen av dem har levd et minutt uten at det har vært en klimakrise. Og de vet ikke hvordan det er å leve uten å ha forskjellige kriser. Og en god kollega ut av meg, hun var på Universitetet i Bergen, hun er nå en del av SINTEF, det er Dorothy Dunkel, og hun gjorde en gang en forklaring på hvorfor vi behøver denne tverrfagligheten. Og hvorfor tverrfaglig kompetanse er viktig. Og da var hun på en fiskerikonferanse faktisk, og så holdt hun opp en cupcake. Dere kan alle se for dere en cupcake, sant? Hvor du har basen, som hun kalte det, det var naturvitenskapen, sant? Fysikk, biologi. Og så hadde du frostingen. Der hadde du økonomi stort sett. Kanskje litt statistikk. Og så hvis du var kjempeheldig, så hadde du en liten cherry på toppen. Det var kanskje en filosof. Det hadde vært kjempekult. Eller enda bedre, kanskje du får en kunstner. Noen som kan putte deg her litt i det humanistiske. Og da har du et tverrfaglig prosjekt. Og utfordringen med det er at du har 3 lag der. Og den siste utfordringen er at du mangler strøsle. Du har ikke en eneste næring. Ikke nok av næringsliv inni den cupcaken. Men vi i akademia synes det var en kjempefin ting. Og det hun gjør da, er at hun setter cupcaken på bordet. Og så tar hun og slår den. Og slår den. Og det er bare biter av cupcakes overalt. Heller på litt strøssel. Så tar hun det, og så lager hun en ball ut av den. Og så sier hun, det her er tverrfaglig kompetanse. For at hvis du ikke blander det her sammen, så kan du ikke løse de store eksistensielle problemene som vi er midt oppi. Du kan ikke ha den store endringen i samfunnet, som vi nå har sett veldig mange foredrag om. Vi må gjøre store endringer, men vi kan ikke gjøre det i siloer. Og hvorfor er dette så viktig? Hvorfor er det så viktig at jeg tar opp det med tverrfaglig kompetanse? En av grunnene er jo det der at vi skal over til å begynne å fokusere mer på natur. SINTEF har ikke alltid hatt en stor satsing på naturmangfold. Og det har ikke alltid vært veldig stort fokus i DNB på naturmangfold.
Og som Vigdi sa, så har vi ikke engang hatt en egen rapport på det. Klima har hatt rapport i årevis. Vi fikk vår første i 2019 på natur. Det har ikke vært et stort fokus på det. Klimaavtalen kom akkurat samtidig med naturavtalen. Men de henger ganske langt etter. Men så begynte krisen å komme, og vi begynte å få forståelse for hvor viktig det her var. Og nå kommer utfordringen, blant annet det som de snakket om på DNB. Hvordan i all verden er det vi skal rapportere på natur? Hva i all verden er det vi skal se på når vi ser utover her? På hva natur egentlig er, og hvilken verdi den har? Naturavtalen snakket vi litt om, om de fire målene som vi nå står overfor. Hvordan er det vi skal ta og verne 30% hvis vi ikke vet hva verdien er på de 30%-ene? En vei, for eksempel. Hvis den veien går gjennom myra, da har vi begynt å få mye mer tall på nå, hvor viktig det er at den ikke går over den myra. Men hva med villblomster? Har det noen verdi? Har det noen verdi sammenlignet med, jeg vet ikke, maur? Termitter? Landbruksareal? Og hva med sikkerhet for mennesker som skal kjøre på de veiene? Har det en verdi? For oss har det en veldig stor verdi. Men hva med naturen? Har den en verdi i seg selv, som vi også må bake igjen? Alt dette her er jo de tingene som gjør det veldig utfordrende å jobbe med dette her. Og som sagt, vi har jobbet med det i 50 år uten å egentlig komme så veldig mye lenger. Men nå er det virkelig oppe på agendaen. Og vi har fått beskjed om å begynne å rapportere. Vi har fått presentert taksonomien. Og det var helt etter et års tid siden, så var det nesten som the holy grail. Det var sånn, nå løser vi problemene. Taksonomien kommer til å tvinge alle til å bli bærekraftig. Og så er utfordringen da. Hva er egentlig bærekraft? Hvordan skal du rapportere på det? Bærekraftsmålene har vi jo hatt siden 2016, da de ble iverksatt. Og jeg jobber på SINTEF Ocean og jobber veldig mye med fiskeri. Det målet kom og gikk i 2020 om å stoppe ulovlig fiske, som er en av de store kriteriene for å stoppe naturmangfoldstap til havs. Så vi går forbi målene våre hele tiden, og vi skal prøve å rapportere på dem. Men en av de tingene som DNB tok opp her nå, det var det her med data. For ja, det utvikles verktøy. Altså, jeg liker å si det som hvis du sitter blant en masse folk i instituttsektoren som SINTEF eller Norsk institutt for naturforskning, NOFIMA, NORS, universitetene. Bare kaste et rundstykke på en kafeteria, så treffer du noen som utvikler et eller annet bærekraftsverktøy. Det er så mye verktøy som utvikles overalt nå. Men ingen av de verktøyene her er verdt noe uten data, uten kunnskap. Og det er noen som sitter på denne kunnskapen. Men av og til så sitter de veldig distansert fra resten av oss. Akademia har jo en tendens til å være i et tårn da, hvor de sitter og jobber veldig ofte teoretisk, veldig ofte med sin kunnskap, og veldig ofte ikke så klart til å komme og fortelle oss alle om denne kunnskapen. I akademia fokuserer vi veldig ofte på hva vi ikke vet. Vi forteller om all usikkerheten rundt alle dataene vi har. Og vi fokuserer ikke så mye på hva vi faktisk vet. Og det er her de store rapportene er så bra. IPCC-rapportene, så klimarapportene og naturrapportene. For de har faktisk samlet det vi vet. Den kunnskapen vi har. For det er så viktig at vi som jobber innenfor forskning, ikke bare synes at dette med det, altså all kunnskapen vår er bare fascinerende. Det gjør vi jo. Jeg er jo statsviter. Jeg synes jo også all kunnskapen min er kjempefascinerende. Og gleder meg til å publisere det i en artikkel som veldig få kommer til å lese. Men som er verdt veldig mye i akademia og selv innenfor instituttsektoren. Det er det vi måles på. Jo høyere nivå av de her akademiske journalene vi kan publisere der i, jo bedre. En av de akademiske artiklene jeg får mest skryt av, har jeg ingen referanser på i det hele tatt. Annet enn meg selv. Jeg selv er refererlig hele tiden. Mens artikler som ikke nødvendigvis blir sett på som så bra innenfor akademia, er veldig høyt publisert. Fordi den er anvendt forskning. Den gir noe til næringslivet den faktisk kan forholde seg til.
Og det er jo det som er så viktig, at vi prøver å komme oss på det punktet hvor akademia kan komme seg litt lenger ned fra der tårnet og møte næringslivet og forvaltningen på et sted hvor vi kan jobbe sammen. Og da begynte jeg først å tenke på, ja, hvordan kan vi ta og se på SINTEF da, eller instituttsektoren som en del av, som en slags brobygger. Jeg fant ut, nå har jeg allerede visst dere et tårn da, og det er vanskelig med tårn opp til bruer og alt det der her. Så jeg fant ut at, ja, ok, men da må jeg bygge en trapp. Og jeg jo personlig blir bare egentlig sliten med tanke på å gå opp en trapp. Så jeg tenkte, ok, men rulletrapp da. Og det som jeg synes var så bra da, var når dere i DNB, jeg vet ikke hvor dere sitter akkurat nå, men der ja, det dere visste var den der pyramiden, hvor dere hadde liksom, det her skal vi ha, det her er måten vi skal gjøre det på, her nede er all kunnskapen vi behøver. I akademia så er vi helt omvendt. Det her er all kunnskapen vi behøver, begynner vi på øverst. Det her er metoden vi bruker, og her er resultatene nederst. Så vi går i litt forskjellige retninger. Vi går kanskje litt saktere, fordi vi vil veldig gjerne ha det veldig nøye og være helt sikre på dette her. Det går mye på yrkesstolthet, alt dette her. Vi er litt redde for hverandre innenfor i akademia. Men det er også det, vi vil være sikre på at vi ikke sier noe galt. Og det kommer tilbake til det jeg sa det der med at vi må være flinkere til å fortelle hva vi vet. Sånn at vi faktisk kan nå hverandre her. Så jeg satte rulletrappa, for jeg tenkte at det er en fin måte for næringslivet å komme seg litt nærmere oss. For det her går begge veier. Igjen, når jeg startet i 2005, var det ikke så mange i næringslivet som egentlig var kjempeinteressert til å sitte og jobbe med oss. Når jeg ringer rundt og prøver å få folk til å komme til en workshop på den tiden, så var det liksom, hvorfor? Hva skal det ha med noe? Hva er kunnskapen deres? Hvordan er det relevant for oss? Hvorfor skal vi bruke tid på det? Og til en viss grad gjør de det fremdeles, så ikke misforstå meg veldig, de løper ikke ned døra med for å komme. Men de er mye mer interessert i det nå, og det er fordi de ser at snart kommer rapporteringen. Snart må de også begynne å jobbe mye tettere med oss. Jeg satt en trapp ved siden av, som du ser. Og det er fordi at vi må også komme oss ned til dere, men vi kommer til å måtte tenke litt mer på det på veien, og vi har ikke lyst på en rulletrapp, for det går litt for raskt. Så vi kommer til å ville gå ned den trappa. Men målet er jo det at vi skal faktisk kunne møtes til slutt. Og grunnen for det igjen er denne rapporteringen. Og naturavtalen som vi snakket om da, hadde jo noen veldig konkrete mål, og det 30x30 målet er jo det som blir løftet frem veldig mye. Vigdis tok også opp det her med at all arealutvikling som skal skje fremover kommer til å måtte skje med ingen utnyttelse. Ingen. Naturinngrep. Altså, vi skal ikke, hvis det er naturinngrep, så må det også kunne kompenseres et annet sted. Det er veldig mye som må gjøres i forhold til å verne natur fremover. Og det er jo derfor vi har fokusert så mye på det 30x30-målet. Fordi i Norge så verner vi ca. 2% av havet i dag. 17% av land. Og hvis vi fortsetter i den farta vi har gått nå med å verne, så kommer det til å ta ca. 750 år før vi når målet. Og vi skal gjøre det på 7 år. Og det betyr igjen radikale omstillinger, kjempestore utfordringer, og samtidig så har du det her med klimakrisa. For hva krever klimakrisa? Den krever nye energiformer. Og den vokser ikke opp fra ingenting. Den krever også areal. Og der har du jo det andre utfordringen. Hvordan skal du putte 1000 vindmøller på havet uten å ta opp areal? Du kan jo ikke det. Du må ta opp areal. Hvordan skal du unngå å drepe en sjøfugl når du setter opp de 1000 vindmøllene? Hvordan skal du ikke påvirke fisk? Andre industrier. Dette er store utfordringer. Det er her vi behøver data, vi behøver kunnskap, og vi behøver å samarbeide rundt det. Fordi at vi sitter på masse data, masse kunnskap. Og nå har vi fått så stor kompetanse i det å jobbe tverrfaglig, med å også inkludere samfunnsvitenskap, til og med filosofene. Filosofene jobber masse faktisk med oss. Vi har ansatte i filosofi på SINTEF for å jobbe med etikkspørsmål. Er det etisk rett å gjøre det vi gjør? Kan vi putte kameraer på alle fiskebåter for å måle hvor mye de fisker opp? Når du faktisk også da tar bilder ut av folk. Hvor langt kan vi gå med AI? Fordi vi må jobbe sammen som den biten her. Men tingen er det at vi har de globale avtalene.
og så skal de implementeres lokalt. Det har vi også hørt snakk om i dag. Det må være geografisk spesifikt. Jeg har vist dere et kart av Norge. Og så har jeg highlightet Senja. Så jeg fra Senja. Så jeg tenkte, nå skal dere få gå herfra med litt fakta om Senja, som jeg vet dere antageligvis ikke kan. Senja er Norges nest største øy. Nest største, og den kaller Eventyrøya. Og så et sånn lille Norge miniatyr. Det har alt. Og så cirka rundt 15 000 innbyggere. Nei, det har det ikke. 14 500. Det er prosjektert på 2050 å gå opp til 14 700. Så det er ikke noen kjempevekst der, men jeg tror vi er positive fremdeles. Men det er en som sagt, Storøy har det meste som vi har i Norge. Vi har akvakultur, vi har fiskeri, vi har landbruk, vi har lakseelver. Vi har masse turisme. Med andre, vi har mye arealkrevende industri på den øya der. Det du ser her, da, det er bildet fra et liten, ja, på yttersiden der. I et område som, det er også mye fiskeri og turisme. Så ser du en vei. 40% av ungene på Senja må ha skolebuss. Det er ikke noe mye skole på den øya med andre år. Det er heller ikke noe veldig breie veier. Og vi skal også ha en stor omstilling i Norge, som dere vet veldig godt om. Vi skal ha masse elbiler, helst bare elbiler. Vi skal elektrifisere fiskeflåten. De her bilene og de her båtene som skal elektrifiseres, behøver gjerne strøm. Det er det ikke nok av. Altså, hvis alle fiskebåtene skal gå inn til Senja og drive og laste seg på strømnettet for å lade båtene sine, da forsvinner mye strøm andre steder. Sånn, så det er mye hensyn som må tas på et sånt her sted. Faren min er jo laksefisker da, og har en campingplass. Han er også den eneste offentlige laderen på hele Senja. Og det har han fordi det måtte han ha for at jeg skulle kunne komme opp med elbilen min. For det første må jeg stoppe 7 ganger på veien for å lade. Men jeg må også kunne lade når jeg er der. Og jeg må rekke så vidt rundt øya før jeg må lade igjen. For det er ingen andre stans å lade med mindre du kjører inn i garasjen til noen. Men hvis du skal bygge ut alt det der, hvis du skal bygge ut ladestasjoner på Senja, hvis du skal bygge ut i veien, er det mye trafikkfarlig vei her. Som jeg sa, 40% av ungene blir kjørt med buss. Samtidig som det går masse laksetrafikk. Det går masse trafikk ut til landbruket. Det er mye vedlikehold ved veien. Så hvordan er det du skal gjøre det? Hvordan skal du balansere de her behovene for at du må bygge ut samtidig som du ikke får lov å bygge ut i det hele tatt? Og la oss si da at faren min sitt firma var et enormt firma som måtte rapportere på taksonomi. Eller la oss si at det blir en rapportering for små firmaer da. Hvordan er det han skal ta og kunne rapportere på dette her, hvis alt han har er et stort globalt rammeverk? Hvis han skal ta og bygge ut 4 nye hytter og måtte hogge trær, det han må kunne ha kunnskap om da, er antageligvis hvor mye verdi har den skogen som han kutter ned? Hvor mye verdi har den i forhold til hans behov? Hvilken rolle har denne her skogen i økosystemet? Hvilke andre arter er der som kanskje har en rolle? Og det er noe som jeg vet at faren min ikke kan gjøre. Men det må rapporteres igjen opp på kommunenivå. For kommunen skal også måtte rapportere på dette her. Fordi vi har globale forpliktelser. Nå kommer Espen Bartheide og snakker om dette her senere, men vi skriver under på at vi skal verne 30%. Vi skal restaurere 30%. Vi skal ta inn nullmålet i arealplanlegging. Alt det skal implementeres i kommuner som Senja kommune med 15 000 mennesker, hvor det absolutt ikke er så veldig mange som har akkurat denne kunnskapen. Og det er derfor vi må få et enda tettere samarbeid mellom akademia og kunnskapsinstitusjoner som SINTEF, Norsk institutt for naturforskning, NOFIMA, og med næringslivet for å komme opp med løsninger som er relevant for dere, og som også er mulig for oss å implementere, og som vi kan standardisere, og sørge for at vi får en lettere rapportering mellom oss, til kommunene, og ned til Oslo. Og det her, før 2024,
så må vi ha det her rammeverket klar for hvordan vi skal rapportere på naturavtalen. Det er ikke lang tid. Men jobben har startet. Og vi vet at vi er med på det her laget. Vi vet at de andre instituttsektorene er med. Og vi vet at vi vil jobbe med næringslivet. Da håper jeg vi får til mer ut av det i fremtiden også. Det er det her. Tusen takk for det. Det var altså, veldig interessant det du sier, at dere kanskje i akademia har vært alt for opptatt av å være presise og ikke egentlig formidle. Men når man da på naturområdet, når det er så komplisert, altså, det er noe med at du etterspør vel egentlig generell kompetanse basert på fagkunnskap og akademia. Men jeg forstår ikke helt, hvis du holder deg i Senja på en måte, skal dette ble veldig vanskelig, altså skal folks, hvem skal kommunen, Senja kommune, forholde seg til? Forskere fra, altså som forskere fra Trondheim, eller sunn fornuft som de har som de liksom, som faren din forvalter da egentlig. Ja. Ja, dette var et veldig dårlig spørsmål, men det er fordi jeg ble litt sånn satt ut, ja. Så du får gjøre det beste ut av det. Ja, ja. Det lønner seg sjelden å fokusere bare på hva sånne som faren min har lyst på, fordi at da kommer vi antageligvis til at den grafen går til å fortsette å gå oppover. Ja. Det som de forholder seg til, det kommer til å være kravene som kommer fra Oslo. Ja. Hva kommunene må rapportere på av bruken av areal i sine kommuner, på sine arealer, hvordan planlegger de for arealene sine, hva er grunnen for at de gjør de valgene de gjør. Ja. Og det er jo et rammeverk. De må ha et rammeverk de kan forholde seg til, og som de kan da bruke mot sine egne, eller bruke til fordel for sine egne områder. Ja. Men de må også kunne jobbe veldig tett da med sånne som SINTEF og akademia, for å kunne for eksempel hjelpe til med planleggingen. Og det er vel egentlig der spørsmålet mitt kommer. Altså, vi har jo masse kommuner, små kommuner. Mm-hmm. Skal hver og en av dem måtte gå til SINTEF på en måte? Gjerne, men det kommer, vi vet ikke. Vi vet ikke hva rammer. Vi vet at det utvikles rammeverktøy. Og vi vet at det er masse rapporteringsverktøy som blir utviklet. Mm. Og de kommer til å måtte forholde seg til grenseverdier. Vi kommer til å måtte lage grenseverdier. Det er en av de neste IPEPS-rapportene som kommer. Den går jo nettopp på det her med næringsliv. Og hvordan næringslivet påvirker og blir påvirket av naturen. Mm. Og den skal også være med på å utvikle et realistisk rammeverktøy som er konkret og kan, så kan operasjonaliseres på lokalsamfunnsnivå. Mm. Men vi er veldig, veldig tidlig fremdeles, og sitter vel alle sammen egentlig bare og venter på hva som kommer og hva slags rapporteringsverktøy som blir tilgjengelig. Ja, og det skal være grenseverdi, det kommer til å komme, men det må jo være lokalt tilpasset, og det er jo alle dere opptatt av. Ja. Så, absolutt, og der kommer jo Artsdatabanken inn og jobbingen til Nina. Altså, vi jobber jo tett med Nina. Nina har jo den biologiske kompetansen som vi behøver som teknologileverandør. Mm. Så virkelig tverrfaglighet og tverrfaglig kompetanse blir enda viktigere i fremtiden. Jeg kan i hvert fall fastslå at du svarte bedre enn jeg spurte. Tusen takk! Ja.